Jakobsen, du har nå vært igjennom en masse, og du sier at dere vil ha distriktspolitisk giv, miljøpolitisk snuoperasjon, full sysselsetting. Når Høyre snakker om ny kurs, så vil de ha lavere skatter, lavere vekst i offentlige utgifter. Kristelig Folkeparti snakker om sin nye kurs, så er det familiepolitikken. Dette henger jo ikke på greip som en ny felles kurs, det er Jan P. Syse. Det er jo tre forskjellige kurser, det. De har man kunnet forene i Willoch-regjeringen, og det var en meget god periode. Det som for Høyre har vært hovedsaken, det er å kunne bygge opp en plattform som gir en annen regjering. Og vi ser at nettopp på bakgrunn av at vi gjennom disse siste tre årene har kjørt oss inn i store problemer, og at vi i dag er i en situasjon hvor slett ikke krisen er over, men hvor vi har håndfaste uttrykk for at det er en veldig vanskelig tid fremover. Og derfor har vi sett at det å få bygget en alternativ regjering, det er viktig. Men vi har hele tiden stilt kravet at det må være en kursendring. Jo, men når vi da ser hva dere sier nå om hva som er ny kurs, kan dette gå sammen da? Nå er det første sten i et byggverk vi har lagt opp her. Vi har sagt vi vil forhandle om en ny regjering efter valget. Men det er en rekke konkrete punkter i det programmet vi har lagt opp. Og det som er det viktigste i det, det er nettopp kravet om at vi må komme inn med en ny vekst. Det er jo det som mangler her. Vi har jo nedgang i vårt land i dag i forhold til andre land, ikke minst. Og vi har økning i arbeidsledigheten. Det er nedgang i investeringer. Alt dette tilsier at man er nødt til å slå inn på en annen kurs som bygger mer på å få veksten inn igjen. Og der har vi altså fått en erklæring som tilsier at man er innstilt på en kursendring i forhold til den linje som den sittende regjeringen har fulgt. Og vi kan selvfølgelig gå tilbake. Jeg er helt enig i at de tre årene her, de har ikke vært noen god tid for borgerlig politikk. Og jeg skjønner godt at mange har vært misfornøyde med oss fordi vi ikke har fått noe til. Men det som på den andre siden har vært misnøyde med Arbeiderpartiregjeringen, det er der er misnøyde på grunn av deres politikk, og derfor bygger det seg opp til et sterkere krav om en annen politikk. Det har vi håpet på og regnet med og arbeidet for hele tiden. Og nå ser det ut som vi klarer å bygge opp en plattform som gir et håp for en annen linje efter valget.